Ja, det vi ser her, det er en modell av kirken på Botsfengselet. Man er usikker på når tiden ble påbegynt laget, men vi vet at han i hvert fall ble ferdigstilt i 51. Det kan man se blant annet på den krucifiks eller altertavlen som er i kirken. For den ble nemlig montert i kirken i 1952 og kom da fra Akershus, landsfengsel som det het, som skulle legges ned. Og kirken er bygget etter et prinsipp som de kaller for Philadelphia-systemet. Det betyr at man skal være ensom. Man skal ikke ha forbindelse med andre fanger. Og i begynnelsen så var det faktisk så sterk at når folk kom for å gå i kirken, så hadde de hette på hodet. Og den ble først tatt av når de gikk inn i hvert sitt, skal vi kalle det, bås på kirken. Og det var fullstendig kontroll fra presten. Alle var nødt til å følge med hva presten sa. Og en av grunnene til det, det er jo det at i den tiden hvor dette skjedde og denne ble bygd, så var alle fengsler, og for den saks skyld institusjoner, veldig opptatt av religion. Når man skulle lære noen å lese, for eksempel, så brukte man ofte bibelhistoriene eller Nye og Gamle Testamentet. Så det var veldig utbredt. Presten hadde stor makt. Han var sammen med direktøren omtrent en stedfortreder på jord fra vår Herre. Og man ser her denne detaljene som er laget i denne kirken. Det er helt fantastisk. Det er et lite kunstverk. Og det var veldig strengt i forhold til religion. Det var jo slik at fangene som satt på den tiden, de hadde ikke forbindelse med hverandre. De var rett og slett henvist til seg selv. Og hvis de skulle ha en eller annen form for utdannelse, så var det på cella. Og da kunne de få et fag. Og det var ofte presten som sto for å velge ut disse folkene. Når de ba selv om å få en arbeidscelle, da kunne de drive på en helt annen måte. Og kirken her var ferdigstilt i 1864. Og presten hadde jo en svær tale, en hel bok på hva presten lå frem for å fortelle hvor flott det var at nå fikk man endelig kirken ferdig på Botsfengsel. Det tok noen år å bygge den, og det forstår man når man ser opp i den. Men som sagt, i 1951, når Botsfengselet feiret 100 år, så fikk de da dette altertavlen, og så fikk de et orgel. Det orgelet kom fra en kirke nede på Sørlandet i sin tid, og ble montert sånn at det stod ferdig til 100-årsjubileet. Og det var jo storveis. Men så er nå verden sånn at når riksantikvarene sover i timen, så river de sånn som dette. Så rundt 1973 så rev de kirken. Og det var jo egentlig en fryktelig skam, fordi det var den siste av sin slag. Det finnes ikke flere som er kjent i verden i dag. Så det var jo veldig synd at ikke man valgte en annen løsning i stedet for å rive ned kirken. Heldigvis så har vi jo fått tatt vare på noe av det, blant annet altertavlen. Originalen har vi her på museet. Nei, vi vet ikke hvem. Det vi vet er at det er fange som har laget den. Det vil si antagelig flere fanger som har laget den. Og den er laget på oppdrag. Altså det er ikke noen som har gjort det som en hobby. Men det er en del av arbeidet som er utført på Botsfengselet. Det er alltid, i forbindelse med opprettelse av fengsler, så har det alltid vært tilknyttet en prest. Ja, og det er fortsatt i dag. Og i de store fengslene, så var det ofte ansatt en egen prest, som var ansatt av Justisdepartementet. Men han lå jo formelt sånn under
biskopen og alt. Men det var justisdepartementet som ansatte de, eller fengselsstyret som det het den gangen da. De ansatte prestene. I dag så får vi liksom, jeg tror de søker på jobb som fengselsprest i dag også. Men vi, de ligger direkte under, skal vi si, kirke og er det kirkedepartementet det heter? Ja. Han hadde prestene helt opp til jeg begynte i fengselsvesenet, hadde mye mer å gjøre mens det gjaldt sånn med andakter og samtaler, og de holdt gjerne besøk for innsatte sammen med pårørende hvis det var noe spesielt som skulle snakkes om. Så i det hele tatt så var det stor forskjell på presten i dag og presten bare for noen år siden.